Biografien Hulda Garborg, nasjonalstrateg, handler om Hulda Garborg som bodde her på Labråten i Asker. Hun var født i 1862 i Stange og døde på Labråten i 1934. Hun var forfatter, hun var danselærer, hun var bunadsoppfinner. Hun hadde en utrolig bredde i aktiviteten sin, og for å kunne skildre henne så har jeg skrevet denne biografien som en fortelling. Hulda Garborg ville skape en ny norsk kultur, helt fra klær og mote, interiørdetaljer, kokekunst, dans, litteratur, teater, ikke minst, men hun ville også skape en norsk måte å tenke på. Og hun var en ustoppelig debutant. En kan nesten ikke åpne en tidsskriftårgang i Norge fra tidlig 1900-tall uten at det finnes et innlegg eller en artikkel av Hulda Garborg. Og hun var veldig aktiv i avisene. Hun sa det at hun skrev aldri noen ting uten å ri kjepphestene sine. Kjepphestene hennes ved siden av norskdomskulturen, det var kvinnesak. Hun mente at kvinnene måtte ikke bli som menn, de måtte bli mer kvinner. Hun skrev en bok anonymt som heter Kvinnen skapt av mannen. Og den skapte voldsom masse diskusjon da den kom ut i 1904. Og hun tjente ganske bra med penger på den. Hun var en bohem, må vi si, en forstadsbohem her ute i Asker. Som levde et nokså ukonvensjonelt liv, ikke minst et ukonvensjonelt samliv. Og det har vært veldig spennende å skrive om i denne boka. Den måten hun og forfatteren Arne Garborg, mannen hennes, levde, som hun sa, sånn passelig skilt. De levde sammen i nærmere 40 år, og likevel så levde de sine egne liv. Hulda Garborg, nasjonalstrateg, er bok om en sterk og aktiv, engasjert og handlekraftig kvinne. Men samtidig så er det en bok om hvordan svært mye av det vi i dag kaller norsk ble skapt.